Hei på deg, og velkommen til informasjonsfilm i IKT PedMOOC for uke 9. Nå har dere virkelig lagt dere særen, 250 av dere har levert eksamen i sammensatte tekster. Gratulerer så mye med det. Nå trår våre sensorer til, og de skal nå vurdere eksamene deres fram til 22. mars, når karakterene vil være tilgjengelige på StudentWeb. Så, etter 22. mars, så er det dessverre noen som får beskjeden om at eksamen ikke var bestått, og så er det dere 100 da, som ikke rakk å levere eksamen. Det jeg kan fortelle dere, det er at det går an å melde seg opp til ny utsatt eksamen. Ny utsatt eksamen, den skal leveres 19. april, og du må melde deg opp før 16. april. Og melde deg opp, det gjør du enten ved å sende en mail til eksamen-haldenhioff.no, eller så kan du gjøre det på StudentWeb etter at sensuren er ferdig 22. mars. Så da melder dere opp til ny utsatt eksamen, som da leveres på nytt igjen. Så beveger vi oss videre i studiet, og det neste som står på kjøreplanen vår, det er digital dømmekraft. Det har vi i uke 10 og 11. Og det som jeg vil gjøre oppmerksom på der, er at det er noen oppgaver der som må gjøres til en viss tid. For det første så må du gjøre denne oppgaven som skal leveres i uke 10, og så er den litt todelt. Så i uke 11 så skal du gi en tilbakemelding på to andre studenters oppgaver ut fra gitte vurderingskriterier. Det er viktig at dere får med dere disse fristene og leverer innenfor fristene. Jeg har allerede trykket flere ganger og fordelt disse oppgavene til dere rundt 50-60 som allerede har levert, og det vil jeg fortsette med å gjøre de neste ukene. Så følg med inne i Canvas når du plutselig har fått noen nye oppgaver å vurdere. Da gjenstår det bare for meg å ønske til lykke til videre i studiet, og stå på!